President, på tross av den tragiske bakgrunnen så har det vært en god debatt å følge i salen. Jeg vil takke for debatten, takke for engasjementet, og det er godt å merke, president, at regjering og et samlet storting så klart understreker at selv om vi nå ikke ser at vi kan komme videre, så skal vi ikke glemme, og vi skal ta lærdom. Det betyr at vi skal gjøre alt vi kan for å hindre at noe sånt skjer igjen.